President, jeg kan si meg umiddelbart enig i det siste utsagnet fra representant Langeland. Det beste utsagnet i hele hans innlegg, vil jeg si. Og det har vært en glede for meg som litt grunnlovskonservativ å høre noe av grunntonen i denne sal. Det er mange grunnlovskonservative. Det gjelder jo bare, president, å utporsjonere denne konservatismen riktig, så den ikke blir til hinder for å treffe vedtak om internasjonalt samarbeid som forplikter oss og forplikter de landene som er med. Jeg synes allikevel at selv om vi erkjenner en viss bevisbyrde for at endringer også er forbedringer når vi endrer grunnloven, så synes jeg man kanskje har gått litt langt i et rent statisk forsvar av grunnloven. Blant annet representanten Slagsvold Vedum var jo inne på at det går en ubrutt linje fra herrene på bildet bak presidenten og frem til i dag. Det er rett og slett ikke riktig. 2/3 av grunnloven er ganske ny. Den er også ikledd en språkform som våre grunnlovsfedre ikke ville følt seg hjemme i. Språkformen er overveiende kommet til ca. 80 år etter de avsluttet sine forhandlinger. Kanskje enda viktigere, så har grunnloven også i sin tur vært kanskje noe for stiv til å endre, slik at man fikk frem store forfatningsendringer uten at man gikk veien om formelle grunnlovsendringer. Jeg tenker på hele statsformen med innføringen av parlamentarismen. Det var ikke hjemlet i grunnloven i det hele tatt. Og til slutt heller ikke pressefriheten med den slagvidde det etter hvert har fått. Og så har man kommet etter og justert grunnloven etter behov, og det er jo nettopp derfor den har tjent oss så godt. Ved behov så har vi vist vilje til å endre den. Jeg må også si at jeg er stor tilhenger av de mindretallsrettighetene som har vært trukket frem generelt i debatten, men si at det er forskjell på mindretallsrettigheter av prosedyreart og de mindretallsrettighetene som jeg mener har betydning, nemlig de som gjelder vernebestemmelsene for individuell frihet. Altså viktig, det er sentrale mindretallsrettigheter som er viktige når det gjelder makt og fordeling mellom individ og stat, når det gjelder rettsstatens prinsipper og virkemåte, når det gjelder inngrep i den enkelte rådighetssfære, fast eiendom skal ikke tas uten full erstatning, retten til privatliv. Også prinsippet som ligger på oss som lovgiver, at vi ikke gir lover med tilbakevirkende kraft, og den konstitusjonelle arbeidsdelingen mellom statsmaktene, som også sikrer uavhengige domstoler, slik at de ikke synker ned og blir politiske synsorganer. Men når det derimot gjelder spørsmålet om tilslutning til internasjonale samarbeidsorganer, er det grunnleggende sett et annet spørsmål. Det er nemlig et spørsmål om hvordan Norge som kollektiv organiserer samarbeid med andre suverene stater. Det er spørsmål av mindre rekkevidde enn kjernebestemmelsene i grunnloven. Suverenitetsavståelse er i vår tid, i motsetning til grunnlovens første århundre, ikke suverenitetsavståelse til andre land, men til internasjonale organisasjoner hvor Norge samvirker med andre land, og hvor andre land på sin side også avgir suverenitet. Norge utøver konvensjonshjemlet innflytelse over andre land gjennom deltakelse i slike felles organisasjoner i bytte med en viss suverenitetsavståelse på et saklig begrenset område, som paragraf 93 også viser til. Norge får altså selv, økt innflytelse utover sitt eget territorium, så i tillegg til nasjonal selvråderett får vi en internasjonal medinnflytelse. Når det så gjelder de konkrete forslag til grunnlovsendringer som er her i dag, så går ikke disse forslagene lenger enn at det fortsatt vil være en betydelig mindretallsbremse og en stoppmekanisme på flertallsviljen, om man vil si. Det er altså ingen prinsippendringer, men en gradsforskjell. For det første vil kravet til 3/4 flertall som betingelse for tilslutning til overnasjonale organer gjelde dersom det ikke avholdes folkeavstemning. Hvor det derimot avholdes folkeavstemning, vil fortsatt et mindretall på 1/3 eller 57 representanter i denne sal kunne stoppe en internasjonal tilknytning mindretallet er imot. Mindretallet kan altså, etter å ha trosset folkeviljen, uttrykt en folkeavstemning, fortsatt i kraft av bare å være et mindretall i Stortinget, stoppe internasjonalt samarbeid dette mindretall ikke ønsker. Spørsmålet som er til diskusjon her i dag, er ikke prinsippet om mindretallets rettigheter, men hvor stort dette mindretallet må være for å sette til side resultatet av en demokratisk folkeavstemning. Et tillegg i Grunnlovens paragraf 93, slik som forslagsstillerne har fremsatt forslag om, vil være mer tilpasset behovet for forpliktende internasjonalt samarbeid på mange områder. Jeg synes overfokuseringen av EU også viser at det er noen som henger fast i gamle forestillinger.
Men fremtidens problemer viser at vi har større behov, ikke mindre, for internasjonalt forpliktende samarbeid. Og samtidig så inneholder dette forslaget da også at vi for første gang får innplassert en hjemmel i vår grunnlov for at folkeavstemninger når dette instituttet blir brukt. Og det burde forslagsstillerne faktisk ha ros for, og ikke kritikk for, av våre konservative grunnlovstilhengere, hvor jeg også da utgjør en liten falanks. Og dette kombineres altså da fortsatt med en omfattende mindretallsgaranti, bare med den endring at dette mindretallet i hvert fall må samle en tredjedel av Stortingets representanter. Jeg merket meg også at representanten Tingelstad Wøien begynte å argumentere med folkesuverenitetsprinsippet. Det synes jeg er ganske dristig. Folkesuverenitetsprinsippet hviler altså på det prinsippet at folket gir seg selv lover, i motsetning til det som var situasjonen før, nemlig at øvrigheten kom fra Gud og til en eller annen monark, som da hadde en styreform hvor statsstyrelsen gikk i arv i visse familier. Men folkesuverenitetsprinsippet slo dette i stykker og implementerte prinsippet fra 1789 om at folket gir sine egne lover. Og da formoder jeg at i et demokrati så er det flertallet som gir seg selv disse lovene, og ikke mindretallet. Jeg kommer til å svare ja til endringsforslagene når jeg blir spurt. Det er adgang til replikkordskifte. Det har tegnet seg en replikant, som er representanten Trygve Slagsvold Vedum. Vedum, vær så god. Takk, president. Representanten Tetzschner kom med påstander om mitt innlegg som ikke kan la stå uimotsagt, at det ikke var riktig, det som var sagt om den norske grunnloven. Den norske grunnloven er den eldste i kontinuerlig drift i Europa, hvis du ikke regner med San Marino. Jeg ikke regner med at representanten Tetzschner gjør, men de har en eldre grunnlov, men de har en helt spesiell forvaltning. Og det er den nest eldste i verden. USA har en eldre grunnlov. Så jeg mener at representanten Tetzschner skal være forsiktig med å påstå at andre representanters innlegg ikke er riktig, når det faktisk er riktig. Jeg vil gjerne se dokumentasjon på at det ikke er rett, at den norske grunnloven er den lengst fungerende i Europa, utenom San Marino. Så mener jeg, president, at det også påstanden om at Høyre er et grunnlovskonservativt parti er feil. For når man da ønsker å endre den viktigste premissen i hele grunnloven, at det skal bli lettere å avgi suverenitet for et land, så faller den påstanden på sin egen urimelighet. Tetzschner, vær så god. Ja, til det siste så er det jo ikke sånn at man avgir suverenitet fordi man synes man har for mye å stelle med i Norge, men det er fordi vi nå lever i en internasjonal globalisert økonomi blant annet, men vi har også globale problemer som må løses internasjonalt. Og det vi da bytter i form av noe mindre hjemmejurisdiksjon, det vinner vi ved at vi da kommer inn i internasjonale organisasjoner som sammen treffer kraftfulle beslutninger mot fellesproblemer som ikke kjenner landegrenser. Så vi taper formelt noe hjemmesuverenitet mot å få økt medieinnflytelse i verden, og dermed komme bakom problemene og løse dem. Når det så gjelder påstanden om Norges grunnlov og dens alder, så var mitt poeng ikke datoen, den er vi enige om. 17. mai 1814. Danmark endrer jo dato når de endrer grunnlov, selv om den er fra 1849. Men det som var mitt poeng var at 2/3 av grunnloven er ganske nye bestemmelser.